tulling ifra Kristiansund. Han har store visjoner om et vektermonopol. Han ville overta landet på ITV og på verdi. Så han søkte til politiet og startet firmaet Security. Alarmutrykning ble det neste, og så kom ISPS. Og når han startet avdeling Sunne, ble det enda mer suksess. Så Robert, nå må du høre på hvordan du må gjøre for å få til en organisasjon, og ikke minst sikre ekspansjon. Security Norway, det en gangjeng med neonrøde bukser og slipser hengende litt på fleng. Security Norway, en lønnsom trikke til en. Store hvite biler raser fullt rundt alle steder. Så kom storebror Hapslund, for han kjøpte opp all verdi. Men det var sikkert bare like greit annen koffertsprenging over tid. Robert måtte gjøre noe og sa, nå må vi tenke smart. Han tok sin marker inn i firma og begynte å snakke ganske klart. Og senter vakt og biten har security alltid vært god. Startet jo i Ballbyen og skulle fortsette i sør og nord. Nå har de nettopp tatt over i fylkets største by. Vi håper det ikke ødelegger firmaets gode ry. Vi skurrer til Norway, det en gang jeg med neonrøde bukser og slipser hengende litt i fleng. Security Norway, lønnsom trikket til en. Store hvite biler raser fort rundt alle sted. Security Norway, en gangjeng med neonrøde bukser og slipser hengende litt i fleng. Security Norway, lønnsom trikket til en. Store hvite biler raser fort rundt alle steder.